Niklas Rønning, Olav Tufte, Are Kalve, Didrik Soli Tangen, Glenn Jørgen Sandaker og Dagfinn Lindbø. Nå han her, av en imot, Emil Juker! Laka stilig. Vil gjerne vise mine tusen ideer. Men med så lite tid, så passer de ikke inn. Jeg har fått en time, kun en time er all den tid jeg har. Kun en time viser at jeg er klar. Kun en time, kun en time til jeg og billig pris. Kun en time jeg fikk av Mossavis. Jeg fikk av Mossavis. Kun en time, kun en time. Hjertelig velkommen skal dere alle være, folkens. Utrolig hyggelig at jeg har klart å fylle Parkteatret. Men siden jeg har klart det, så er ikke jeg ferdig. Juken kan fylle park. Takk for den. Spekler, dere kommer opp på kino nå klokka 9, så vi snakkes igjen neste år, hvis dere fortsatt har lyst til å komme da. Men nei! Selvfølgelig blir det show, folkens! Men jeg har bare fått en time av Mossavis, måtte derfor kutte en del ting. Skulle egentlig åpne det hele her, med et ganske så kult kostyme. Skift, ok, ja, greit, vi fikk plass til det. Veldig kult, utrolig kult, men egentlig skulle jeg prøve å løfte alle disse jentene, og det. Ok, det var lettere sagt enn gjort. Sara fikk jeg til, men synne, da fikk jeg så jævlig mot virken, og så skulle jeg prøve på Sanna, men nå går... Ok. Wow! One man show, folkens! Løfta fikk vi med, men en ting vi måtte kutte. De er også på å grine seg, men vi måtte kutte en utrolig, utrolig, utrolig kul dansesolo. Og det er jo helt selvfølgelig, Sverre holder på å slutte på grunn av... Ok, vi plasser den også. Fy flate, her får vi plasset oss. Men noe dere ikke får sett i kveld, er at jeg tar en sånn der baklengs salto. Ok, og så skulle egentlig en av jentene komme bort til meg og vinne opp. One man show, ok. Det der var hyggelig, Synne. Men det var egentlig ikke Synne som kysste meg, det var egentlig... Men det er ikke deg, Sverre, men det var hyggelig. Og jeg er slutt og kødd, en time er alt jeg har. Ok, dette er folkens. Men en ting som er litt kjedelig, det er at musikken i dag er på tape. Det er selvfølgelig kjedelig, vi hadde ikke råd til band. Sånn er det bare. Men... Ok, band har vi også. Da kan vi ta alt det vi ikke fikk plass til. Lillebroren min fikk vi egentlig ikke plass til. Han er med. To irske folkedansere. Det fikk også meg, og skulle jeg ikke spytte flammer av det. Kun en time. Kun en time. Melk på scenen til vanlig. Verdens yngste stand-up-komiker, alle andre øl. Jeg slapper av med melk. Der, man kan få lungebetennelse hvis man drikker lampeboller i grenser. Så fint om dere bare kan klappe litt til nå mens jeg reser på. Fy flate, så hyggelig! Har du det bra? Ja! Å, fy faen! Altså, da vi begynte med dette prosjektet, så sa regissøren Håkon at Emil, hvis det bare er folk nede, så må du elske de som de er, og bare ta de. Men nå kan jeg jo elske dere der oppe, altså! Kan dere se meg dere også? Nei? Ser dere meg? Ja! Ja, en skoleklasse fra åpne påperen som har kjøpt alle radene der. Jeg er så utrolig glad for at dere er her alle sammen. Skal vi se hvem er det som er her da? Er det noen jeg kjenner? Kjenner ingen? Kjenner jeg ingen? Susanne er her! Fy faen, det er hyggelig! Går det bra? Susanne er her, og du er her! Hvem er du, da? Eirik! Og vi kjenner ikke hverandre, Eirik. Men du kommer likevel!
Applaus for Erik, altså, han kjenner meg ikke. Altså, jeg skal jo prøve meg på litt sånn der stand-up i kveld, Erik, og det egentlig tredje gang jeg gjør det, så hvis det ikke en morsom vits, kan jeg da bare peke på deg, og så ler du kjempehøyt. Kan vi teste det ut? 1, 2, 3. Da har vi Erik. Erik med på det, hvis det brister utover showet. Men altså, folkens, jeg blir så utrolig glad av å se dere alle sammen. Jeg blir nesten så glad som bikkja familien min passet et helt år. Nansen. Fordi det noe med bikkjer, folkens. Bikkjer, de ikke som oss vanlige folk. Bikkjer, de alltid glad for å se. Altså, bikkjer kommer og logger og kommer med den der snuta sin og alltid glad for å se deg. Og det er jo innmari verdifullt det der, at noen glad for å se deg. Adolf Hitler, for eksempel, innmari glad i bikkjer. Når det kom til folk, så var jo Adolf litt mer selektiv. Der hadde han en del antipatier, men bikkjer! Og du kan jo tenke deg, det var ikke så mange som løp bort til Adolf Hitler og var helt glad for å se deg. Og det er derfor Adolf var så glad i bikkjer, ikke sant? Og det blir jo det samme, bare se for dere, hvis faen i helvete hadde hatt en bikkje. Da hadde hver morgen vært sånn, faen i helvete, glad for å se deg. Alle trenger jo å bli bekreftet, ikke sant? Selv faen i helvete trenger jo det. Og det er derfor jeg setter sånn pris på bikkjer. Jeg prøvde å passe en katt en gang. Det var litt mer sånn, mjæ. Kom ikke her. Kom ikke her med boksmat rett fra kjøleskapet, mjæ. Den skal være temperert, og dessuten er jeg lei av den med reker. Ja! Til slutt så ble jeg også lei av dette kresende luksusdyret at jeg sa kjøss meg på mandagen og sendte den av gårde i drosje til dyrebeskyttelsen. Bikkjer, de ikke sånn. Bikkjer, de kan du servere hva som helst, og de glufser i seg på 0,5. Apegjerne! Mer av det, Emil har noe mer mat, Emil har noe mer mat av klesenger! Går det på høy kant? Støvsuger pose? Glad for å se deg! Rottekadaver? Glad for å se deg! Erik. Veldig bra. Damer, de også litt mer sånn der, mjæ. Kom ikke her. Kom ikke her, og kom ikke der, og nå får du hverken komme til her, eller der, eller foran, eller bak! Mja! Og det er da du skjønner at det er mye mer verdifullt med en bikkje, ikke sant? En bikkje som logger malen, og ser deg i øya, og aksepterer deg for den du er. Altså, selv når du kommer hjem fra byen 4:30 på morgenen, og du stinker Red Bull, vodka og kebab, se da! Er bikkja din glad for å se deg? Så det jeg sier til alle mannfolk her i salen i dag, hvis dame er deg, ikke vil sove med deg, prøv bikkja, hæ? Bikkja er på det meste, den. Alt du smører inn med pianetsmør, Erik. Som jeg nevnte i åpningslåta, så har jeg da bare fått én time av Mossavis, så det er ikke så lang tid, så mye som vi skal kose oss i dag. Men jeg fikk jo heldigvis plass til en god del i denne forestillingen likevel. Mye om meg, hvis jeg skal være ærlig. Jeg ble jo født i Texas i 1992, så jeg tenkte vi kunne ta det her fra begynnelsen. Because folks, life ain't always easy. I grew up in a little sound like to call Wichita Falls, Texas, United States of America. God bless. Ja, du ble født i USA, Emil, men du flyttet derfra når du var 2, gjorde du ikke? Du skulle noe derfra. Som en face I do, I was born in Texas back in 92. I didn't know it's just a pair of shoes. Opa and mommy catch my sail in corn. Those years were flying by. Emil, foreldrene dine studerte der, jo. Og hvorfor snakker du amerikansk, Emil? Old man was the butt, he died so young. A shot in war, but I had to stay strong. I built a house for my ma and her dog. And then I killed a bear. Jeg har litt stil der, jo. Og du var 2 år gammel. Met a stranger, was an angel.
her my gun. Mary knows oh, I want you. Let's go have some fun. But I love with two cows and I took a shave. Invested in a tiny nigger slave. They lived out by the shed alone in a cave. I used to call him Chuck. Played at Woodstock with my old guitar. Yes, I did. People shouted, I felt like a star. Smoked grass with Jimi Hendrix all day long. And then I took a bath. Stop beating the devil around the stump, or I'll have to beat you both, so you'll end up in the bone orchard while I'm sitting in the calaboose being a coffee boiler. You're being a deadbeat and you're being a program. This dry gulch you started on me should end. Let me flail me out through this thing. Put on your best bib and tucker, and we'll get a whale on getting full as a tick after this tiny whiny little gig. Yeehaw! Oh, John Appel, Emile, Jabir, Texas, Jam, Wolfam, a dry, a twine cowboy. Yeah, John Appel, Emile. Yeehaw! Oh, that's a part where I use my charm and tongue. When I speak French, I give a female tongue. But nonetheless, I just gotta say, oh, bless the USA. Yeah, nonetheless, I just gotta say, oh, bless the USA. Helt vanlig oppvekst i Texas, det der. Det er derfor vi får mennesker som George W. Bush. Å nei, ikke minst. Men da vi begynte å jobbe med dette showet, så sa regissør Morten Sæther at vi måtte komme til bunns i meg. Hvorfor gjør jeg det her, ikke sant? Jeg lager serie, setter opp show. Hva er det jeg egentlig vil fortelle? Og da sa jeg til Håkon at jeg har nok et enormt oppmerksomhetsbehov. Ja. Det er ikke vits, det var fakta. Og da sa Håkon, det har jeg. Og så var vi egentlig fornøyde. Men så satt jeg ved middagsbordet her hjemme i Moss og begynte å tenke på familien min. Jeg har jo en pappa som er tidligere jagerflyver, nå oberstløytnant i Forsvaret. Verdens, ja, noe som liker sånt. Verdens beste pappa, men en veldig ærlig pappa. Jeg satt jo brysserevy her på Parkteatret, Ternekast 5. 1500 solgte billetter. Brukte all fritida mi på denne russerevyen. Pappas svar var terningkast 2. Spilte applaus highlights her på Parkteatret. Terningkast 6 i lokalavisa. Jeg fikk skryt i anmeldelsen. Vi bytte jo da på å spille roller med gamle aktører fra denne gruppen. Og det var en dag Per Emil Grimstad spilte min rolle som Bernardo. Og da satt vi bilen på vei hjem, og da sa pappa ja, ja! I dag hørte vi i det minste hva Bernardo sa. Hva svarer du på sånt da? Og så har jeg en mamma da, som alltid har rett. For de sier at mamma har jo alltid rett da, men den dame her har jo det. Da jeg var liten, så hatet jeg å hete Gukild. Hatet det. Ingen klarte å si Gukild. Når vi var på fotballcupen, fikk jeg versjoner som Gukild, Gukild, Guril, Rukild, Kukild. Kukild ble jeg kalt fortsatt, så det er ikke noe jeg. Men poenget her er jo at jeg gråt. Jeg ville jo bytte navn til Mortensen, som mamma heter. Altså, Emil Mortensen, Mortensen fyller park. Hadde jo ikke funket det, da måtte en annen Gukild gjort dette showet. Det er jo fire av oss. Men jeg skal jo være leder om at minstebror min, Mats, han kunne gjort dette bedre enn meg. Fordi lillebrødre, altså folk bare, lillebrødre er så sykt plagsomme og irriterende, altså. Lillebrødrene mine er ikke plagsomme og irriterende, de er livsfarlige. Livsfarlige er lillebrødrene mine. En gang ble jeg sur på Martin og bare, jævla homo, Martin!
Og Martin valgte å svare, Emil, du kan ikke kalle meg homo, fordi jeg er... Martin snakker da fort, som dere skjønner. Emil, du kan ikke kalle meg homo, fordi jeg er ikke homo. Og da ringer jeg advokat Lån ned i sentrum. Livsfarlig. Og Mats, andre lillebroren min, ble interessert i musikaler samtidig som meg. Han er nå 17, jeg er 21. Jeg må sette opp show for å få lov til å spille show. Han blir booket til å spille Oliver på Oslo. Nye! Ja. Gni det inn. De slår meg på absolutt alt, altså. Martin kom jo i puberteten før meg. Det er jo kjipt å sitte på julaften, og Martin bare får skilett, barberskum og høvel, og jeg bare... Når de kommer, da, kommer jo enda ikke på. Skulle konkurrere med Martin på ski på hytta. Martin kommer opp og sier meg, jeg kan jo ikke tape for en lillebror. Ta staven, det er helt sant. Stikker den i kneet hans. Gå seieren i mål. Martin bare, Emil, du kan ikke stikke staven i kneet mitt, for da kan jeg saksikre deg, og det er ikke lov. Livsfarlig, de brødrene der. Så kan man jo spørre seg da, hvorfor er jeg da blitt som jeg er blitt? Med den familien der, en farlig ærlig pappa, en mamma som alltid har rett, og to lillebrødre som er bedre enn meg på det meste. Jo, jeg har en farmor. Og farmor, er ikke du her i dag? Jo! Hva synes du? Jeg ser deg ikke, men hva synes du, farmor? Bra! Nei, der er du her! Farmor er veldig sånn glad for å se deg! Jeg er sikker på at jeg kunne stoppe på den scenen her med Varg Vikernes og sunget om å brenne kirker. Farmor hadde glad for å se deg. Jeg er sikker på at jeg kunne stoppe her med naken Rune Rudberg og hylla GHB. Farmor hadde reist seg fra. Jeg er sikker på at jeg kunne på direkte sendt TV vært med i Paradise Hotel, lest høyt fra Mein Kampf mens jeg tilfredsstilte en mann med venstre hånd. Skjøyt på blink av mor Teresa med høyre, urinerte på Jens Stoltenberg og sparket en blind unge i trynet! Da hadde jeg kanskje krysset noen grenser også hos farmor. Hadde jeg krysset noen grenser av farmor, eller da? Da hadde jeg krysset grenser. Da kuttet jeg den planen fra Perlemmer. Men det er noen kombinasjonen av disse menneskene som har gjort at jeg er den jeg er i dag, og at jeg er 2009, fikk stå på denne scenen for aller første gang og gjøre det jeg liker aller best. Du har kjent det før, gå så hud, følt deg øre, bare smilt og glemt at du var sur. Sett et 2 timers liveshow med sang og med pris, som kunne flytte deg i London-tur, retur. Sett for deg en verden som er sånn, alltid sett av en helt fullsatt sal. Alles liv ville blitt så perfekte hvis livet var en musikal. Forgrunner, de følger deg hvor enn du går. Ingen tar skade når du sparker og slår. Skift sending deg og knipse falske penger til å tipse hvis livet var en musikal. Han drives og synges kun damer med bøy, og ingen som bryr seg med restrift av tøy. Slaver knytter møbler hei, men han blir sur et møbler nei, hvis livet var en musikal. Du kan giftes, skilles, drepes, giftes og ha en å si. Og hvis du føler deg dårlig, ringer du under the deep. Den klarer ei dans i morgen, et nytt show, da får du ny sjans. På scenen er alt mulig. Ta oss i gang! Så dans og vær glad, vær glad og litt gay. Og bare gå i jazz, for det er fine every day. Du kan også være helt rom og ikke være gay. Blir grunn som går fra Volda, er i vårt land og gjør Abba. Synger rett som han kan kjus oss, hvordan er det brød med Lisvås? Når jeg tenker meg om, er jo alle de der homofile. Har glemt det hvor jeg var her, jo. Livet var en musikal. Har perfekt diksjon, skriker alt viktig, får mye emosjon. Og vi topper alt i dagen med en stor modulasjon. Så vi melder livet til stor karintass. Ingen
Benson går aldri på dass. Vær hippie, vær Salomo, hetero eller homo. Vær livet ditt, drakk jeg på alt dritt. Døde jobber ei i kista, sier de kle seg ditt. Bare hvis livet var en. Fra hvis livet var en musikal til stand-up. Ja da, altså når du står og venter på heisen, og du trykker som en gal på den knappen. Altså, jeg skjønner ikke. Typisk stand-up hvis det der hentet fra Jon Øygaard og Boys Voice. Jeg skjønner ikke greia med stand-up. De skal alltid tulle med de som sitter på første rad. Jeg skjønner ikke greia med det. Ja, ja. Hvordan går det? Kan du ikke prate, eller? Det er bare dårlige, teite vitser om de på første rad. Og det skal dere slippe helt unna. Du har fått en slags deltids... Jeg vet ikke, avtale med meg, men... dere skal få være i fred, bortsett fra det. Jeg ser dere blir litt våte i trynet, det kommer liksom... på dere en gang iblant, men verbalt skal det ikke komme noen ting. Men det må jo ikke nødvendigvis være noe på første rad. Jeg hører noen rykter om at det er en fyr som heter Eivind her i dag. Kan det stemme? Eivind Krugerud. Er du her, Eivind? Er ikke Eivind her? Er ikke Eivind Krugerud her? Dere kjenner Eivind Krugerud, gjør dere ikke det? Kan dere ta telefonen og ringe Eivind og spør hvordan han ligger her? Jeg fikk nemlig en melding på Facebook for noen uker siden. Fra Eivind Krugerud, hvor det sto front row ticket på showet ditt, mann. Og det synes jo vi er hyggelig, for da har jo vi rukket å snekke sammen en liten overraskelse til Eivind, men hvis han ikke er her, så er jo det litt kjipt. Så da venter vi egentlig bare på at Cecilie, er det ikke det? Cecilie skal ringe Eivind, så får vi nesten bare se hva det fører til. Er telefonen på, eller så ringer vi den med en gang. Det her var jo planlagt, eller noe? Ja, ja! Hvordan går det, folkens? Er det noe liv? Kan du ta videosamtale med Eivind nå? Ja, bra. Eivind Krugerud går glipp av sin livs største opplevelse her. Hva skjedde med Krugerud, lurer jeg på? Nå skal han liksom fugle. Hallo, Eivind! Ser du meg? Du ser meg, ok, det er bra. Da foreslår jeg dette neste... Faen, altså, Eivind, nå må du følge godt med. Fordi det er en overraskelse til deg. Fy fader, Eivind, nå skuffer du meg så vilt. Vi kjører på uansett. Er du klar, Eivind? Jeg er klar, Eivind. Da er du klar, sier vi. Fordi Eivind sa han skulle sitte her, han er ikke her, men vi har hatt tid til å lage en liten overraskelse til. Jeg håper du liker den, Eivind, fordi det her... Fy fader, Eivind, nå skal du få deg en overraskelse i Oslo. Jeg kjenner ikke Eivind så godt, møtte den 2-3 ganger, men jeg pratet med foreldrene, så de sa Eivind, it's all about the funk. Så dette er din sang, Eivind. 1, 2, 3, 4! Første vers, det er en mann, og som kan drikker bare sprit og øl, han hater vann. Er kul, har stil, er født i 94, er heterofil. Mista jobbfru da jobbet til Tina, til vanlig selv er is i kamp på Marina. En du spurte hei, du suger hun, nei, jeg heter Eivind Krugerud. Eivind Krugerud.
et fjerde element med illusjoner og antivanlig er det seg ute på rått parti. Han blir aldri sammen, tar det hele på sikt. Har det børsler av mot hitter, gjør du ikke det vanlige. Har det hele 50 følgere på Twitter. En du spurte, hei, du suger en vei. Jeg heter Eivind Krugerud. Eivind is the best. Men hele salen reiser seg uansett. Alle opp og stå, dere på galleriet også. Opp og stå, ok. Jeg håper noen gode venner av Eivind filmer det her. Fy fader, ass. Alle opp og stå, ok. For jeg sier Eivind, sier dere cool, ok. Alle er på den, jeg sier Eivind, dere sier cool. Reglene er forstått, ok. Så når jeg sier Eivind, sier dere cool. Eivind, Eivind. Ja, vi prøver en ny igjen, vi prøver G. Og nå må dere skrike enda høyere, da skal høre oss helt til Oslo, ikke sant, ok. Jeg sier Eivind, dere sier yeah, ok. Når jeg sier Eivind, sier dere yeah. Eivind, Eivind. Ok, nå deler vi to. Første gang jeg sier når jeg sier Eivind, sier dere yeah. Sier Eivind, sier dere yeah. Og så sier dere oppe yeah. Konkurranse, ok. Vi er klare, ok, så. Når jeg sier Eivind, sier dere yeah. Eivind, Eivind. Ja, ned er bedre enn oppe for det. Vi tar en runde til, dere kan ta igjen nå. Ok, så. Når jeg sier Eivind, sier dere yeah. Eivind, ja, det er bra, ok. Vi tar en aller siste. Når jeg sier Eivind, sier dere motherfucking sexy. Ok, så, ok. Når jeg sier Eivind, sier dere hva? Motherfucking sexy. Eivind. Eivind, siden han ikke er her. Men det er jo bare Eivind jeg liker å imponere. Jeg liker jo ofte å imponere damene. Og det er noen damer på første rad her i dag. Hører du bra? Imponert? Litt imponert? Bare litt, altså. Dere er jo ikke det første jeg har prøvd å imponere. Jeg har prøvd å imponere damer før. Sara Engel Larsen. Pen jente. Danser. Noen som vet hvem Sara er? Yeah! Hvor klan er borte, Sara! Dere andre kan jo ta det ganske hjemme. Sara, så kan du, Sara. Vi kan hilse på Sara alle sammen, det er jo gøy. Sara. Hei, Sara. Vi gikk jo i sjette klasse sammen på Reier barneskole og lekte nøtt. Sannhet og konka. Nødt sannhet og konka. Perfekt lek for alle gutter på 12. Spesielt oss som hadde bollesveis og bare leste Donald. Vi sitter i kjelleren min, en liten gjeng, og leker nødt sannhet og konka. Nødt, da er du nødt til å gjøre noe. Sannhet, da må du svare ærlig på et spørsmål. Og konka, da må du si... Nå rakker jeg på scenen. Unnskyld. Kan Gukil fylle park med dårlig ånde? Kom igjen, Sten. Konka, da må du si hvor mange prosent du liker en person. Er det noen blånekter involvert og sånn også? Jeg skal ikke gå inn på det.
Poenget er at hvis du er 12 år, gutt og kåt, nøtt sant og kåka is the game to play. Sara velger nøtt. Og når Sara velger nøtt, da kommer det til å skje noe som er rått, noe som er vått, noe som er sjukt, og det villeste som kan skje er et kyss på munnen. Oh yeah. Sara får utfordringen. Kyss. Emil. På munnen. Oh yeah. Vi går inn på en slags bøttekott. Få med oss hele en venninne av oss som en slags linjedommer, jeg vet ikke. Hun skal godkjenne, er det noen linjedommer i salen? Så bare, ja! Noen som hører oss. Hun skal godkjenne at det her skjer. Jeg er jo så klar, ikke sant? Jeg har aldri kysset en jente før i hele mitt liv. Det første kysset i mitt liv. Sara Engel Larsen på munnen. Dette blir jo helt sinnssykt. Helt det hele sier, er dere? Nå kan jeg bare si til de andre at dere har kysset. Og så gjør dere det ikke. Hello, girl! Her skal det kysses. Det skal bli vått, det skal bli rått, det skal bli heftig. Og det skal være Sara Engel Larsen på munnen. Men Sara sa, ja, det gjør vi. Så da sa jeg, ok, greit. Nedtur! Så jeg skjønte etter hvert at jeg måtte gjøre mer for å imponere disse damene. Da jeg ble eldre, kan du spørre, er du litt mer imponert nå? Ja. Litt mer imponert. Hva med deg, Sara? Litt mer imponert, nå som har fortalt historien vår til alle. Ikke? Nei. Nødsannhet, konka? Jeg tror jeg bare er. Konka? Hvor mange prosent liker du meg nå? Nei, ok. Men for noen år siden, så var jeg forelsket. Og når man er forelsket, da slår man ofte på stortromma. Så jeg tok da å klide til med musikalbilletter og hotell i Oslo. Alt skulle gå som smurt, helt til jeg fikk vite, ja, du har vakt som programleder i Radio Prime Moss live fotballsending samme dag. Hva gjør jeg da? Altså, avlyser jeg daten, slutter jeg i jobben, ringer jeg Sara Engel Larsen, hinter til noen nødsannhet eller konka? Nei, jeg tar kontakt med lillebroren min, Martin Gukil, som har helt lik stemme som meg. Setter Martin inn i dette radiostudio. Nå skal du prate på 5-10 000 mennesker, brutter. Dama venter på toget. Du fikser biffen. Lykke til! Rekker dette toget? Er jo i ekstase. Alt går som planlagt. Min utmøklerte plan er bare kjempebra. Helt til jenta jeg sammen med blir ringt av moren sin. Hun kjenner til planen og sier... Det er helt stille på radio. Martin sier ingenting. Det er litt den planen, altså. Planen var plutselig ikke så god lenger når Martin ikke har skrudd på mikrofonen sin. Når det er stille på radio, så er det veldig stille på radio. Men farmor ringte jo da og synes det var bra. Glad for å si det! Pappa synes det sugde jævlig! Men jeg bryr meg ikke, fordi det er nemlig noe spesielt med damene i den byen her. Sett alle verdens under, eller vært litt her og der. Men ingen sted ser de ut sånn som de gjør her. Har vært i New York, Hong Kong, Barcelona og Snobos. Men ingen er så kvinnende i Moss. Er det kjæresten? Det er bra. Niagras foss lekker veldig, og det burde tettes litt. Egypts pyramider er mursteinfull av skitt, av kolon.
museum der noen skal ta den slitt ut, er en falleferdig plass. Venezias kanal, en italiensk offentlig tass. Sett alle verdens under, eller vært litt her og der. Men ingen steder ser de ut, og sånn som de gjør her. Har vært i New York, Hong Kong, Barcelona, Oslo, Voss. Men ingen er som kvinnene i Moss de Grange. Steinene i Stonehenge, de er fortsatt bare stein. Litt mer på der nå. Og Jesus-statuen i Brasil er flere tusen år for sein. Frihetsgudinnen er plassert i et land som er i kamp. Og Eiffeltårnets høyde er ikke noe for en høyderettslamp. Men jeg trenger ikke reise, for her skal jeg slå meg ned. For når det kommer til kvinner, finnes det ikke et bedre sted. Jeg blir her med kvinnene i Moss. Ja, jeg blir her med kvinnene i Moss. Så jeg blir her med kvinnene i Moss. Det var jo en serie som ledet fram til dette showet her. Er det noen som fikk med seg serie? Ja, noen her, du fikk med deg serie. Hva synes du? Veldig bra. Husker du noe spesielt? Da jeg skulle stå på latter, ja, du husker det godt. Hyggelig da, hyggelig. Jeg trodde egentlig bare prøvde å brife at du skulle få oppmerksomhet, men du har sett på ekte. Veldig bra, veldig hyggelig. Jeg møtte jo utrolig mange flinke folk, ikke sant? Møtte jo Dagfinn Lyngbo, Are Kalve og Terje Sporsheim og Brede Bø og fantastisk mange folk som jeg ser veldig, veldig opp til. Og jeg ble jo utfordret på mye rart i denne serien. Men jeg fikk jo aldri prøve meg på parodier. Det fikk jeg aldri prøve meg på. Jeg pratet jo om parodier med Jon Niklas Rønning og Brede Bø. Men fikk liksom aldri prøve meg, så jeg tenkte kanskje vi skulle kjøre en slags live utfordring her og nå. At jeg skal prøve meg på parodier. For det har seg jo sånn da, folkens, at noen de kommer langt, og noen ganger lenger enn langt. Samme hvor korte de egentlig er. Som for eksempel, lille Petter Stordalen. Skal vi se. Da skal jeg på en måte bli om til Petter Stordalen her. Ønsk meg lykke til. Ikke den her, ok. Så da, Eirik, du er på en måte blitt. Eirik, de sier du er mentor i denne episoden, så nå prøver jeg meg på en Petter Stordalen stemme. Og når du føler at den sitter, da gjør du sånn, ok? Ok, altså jeg startet på Torv i Porsgrunn. Du er sikker? Nå ga det deg veldig lett. Er du sikker? Ok, vi prøver igjen. Altså jeg startet på Torv i Porsgrunn med to tomme hender. Nå var det ikke bra nok nå. Ok. Altså jeg startet på Torv i Porsgrunn med to tomme hender. Ja. Ok! Altså, jeg startet på Torp i Porsgrunn. Da de andre gutta dro ned på Santesstranda for å bade, sto jeg og solgte jordbær. De skjønte ikke bæret, det gjorde jeg. Jeg kunne selge 2500 korvær på en dag. En gammel trygt si at hvis
barnevernet hadde vært bedre utbygd, så hadde ikke jeg vært der jeg er i dag. Det er viktig å tenke svært, samme hvor liten du er. Jeg starta med to tomme hender, og nå har jeg ingen. Nå har jeg hendene fulle av biler og båter og damer og selskaper. Både sånne selskaper jeg tjener masse penger på, og sånne jeg har hjemme i haven. Og det er fordi jeg har gjort noen bra valg. Og som jeg pleier å si, you've got a choice. Og noen er til og med så smarte at de har en hel skjede. Jeg har merka at jeg er så flink til å ta valg, at jeg har begynt å ta valga for andre også. Det er derfor jeg kalte kjeden min Choice. Vi Choice tar valg på romma våre som er best for deg og omgivelsene dine. Røyk eller ikke røyk, ikke røyk. Dusj eller sparedusj, sparedusj. Bibel eller pay-TV, pay-TV. Myk-porno eller hard-porno, ja, kom og finn ut sjæl. Det som er viktig når du tar valg, er følg drømmene dine. Velg din vei. Jeg valgte min vei, så nå har jeg min egen vei ut på Bygdøy. Den er ikke så veldig lang. En 500-600 meter fra porten opp til huset. Men det er ikke størrelsen har noe å si på. Det er tjukkelsen på lommeboka. Jo fetere lommebok du har, jo fetere kvinnfolk får du. Og da mener jeg ikke fet som i feit. Damene mine har alltid vært radmagre. Men med fet lommebok får du drage på de mega snacksy golddigger-damene. De står i kø utenfor nattklubbene. De er på knea for deg, og det passer jo bra for meg. Og vise til suksess. For jeg ble nemlig mobba som liten. Og da snakker jeg om liten, liten. Jeg er fortsatt liten, men da kan dere tenke dere hvor liten jeg var som liten, liten. De sa jeg var så liten at det lukta tåfis av luggen min. De sa jeg var så liten at jeg kunne bruke sveisen min som tobørste. Jeg skaffa meg bakoversveis allerede den gang. Så tidlig var jeg smart. Men den mobbinga, den ga meg sjølironi. Jeg fikk høre den vitsen som kom samtidig med polakkene. Du vet hva du får hvis du krysser en blekksprut med en polakk. Jo, da får du en jævel til å plukke jordbær. Og da svarte jeg, det hjelper jo ikke å plukke hvis du ikke kan selge. Så veit du hva jeg sier nå? Veit du hva du får hvis du krysser en breiflabb med en sirkusdverg med ADHD? Jo, da får du meg! Den parodien i repertoaret. Jeg gjør kun konfirmasjoner og dåpsfester. Kanskje mer etter hvert hvis jeg blir litt flinkere. Men det har seg jo sånn, Bandboys, nede opp med alle sammen, at Petter Stordalen, man kan jo si hva man vil om han, men han er jo en alfa. Han er en fyr som har fått det til. Absolutt. Men noen ganger så trenger du flere enn bare én for å virkelig få det til. Tavlasmat utdanner en helt vanlig middagsrett. Kronk Håkon er poteter, Morten harket kotelett. Du tar stil fra Morten Abel, du tar Thomas Dybdahls bart. Talent fra Aksel Hennie og regi fra Harald Svart. Skal jeg så gi deg et tips for å bli damenes ene mann? Du må mikse litt sammen for å bli en alfamann. Kvinner, de er rare, ingen liker samme kar.
De finner seg en egen bare tar og blir og knar. Har bare denne ene, alle andre de er glemt. Men jeg har funnet trikset som gjør gifte mann folk skremt. Blander alle verdens menn og blir alle kvinners mann. Det er det som skal til for å bli en alfa han. En alfa han tar litt fra nord og sør og øst og vest. En alfa han må mikse alt. Supert blir det som er best. En alfa han gjør hva jeg sier. Ja, jeg vet jo at du kan leve livet som en ekte alfa. Harald Rønneberg sin charm. Klarus Stømtøser Martin Stankes boksearm. Hvis jeg ser en kristen jente er jeg Jesus for på vann. Det er det som skal til for å bli en av han. Tar pengene til røkke rammer. Skavlan skriver blokk som vi vil ha. Riv fra Parve Diem. Jobb fra Nikolaj Kleve Brokk. Han er en Nordtug og to Jespersen. Jeg er like frekk. Stemmen til Kurt Nixon fikk i vasken som er lekk. Blir om til Christer Falk. Når jeg ser en lange strand. Det er det som skal til for å bli en alfa. En alfa han er flottes rønner. Flottes som en efrostrin. En alfa han og står i bergen. Så er det bytter jeg fra din. En alfa han gjør hva jeg sier. Ja, jeg vet jo at du kan leve livet som en ekte alfa han. Krøllene til Dan Børge, Lone Bringvind fra Ole Paus. Tureglede fra Lars Monsen, Eivind Hellstrøms beste saus. Tulipane fra Blomsterfinn, Samspill fra Ylvis Åker. Og jeg gjennomliver Odd Børresen med Stama og du våker. En ansikte fra de to, energi fra Sjave og Josef. Ta på en dødro av Garne Drøm og gitar Gunnar, YouTube-treff. Ta gode til en sånn vei på. Kan du spørre katten, siden du først er i dyreverden, har du sett en hest før? Ikke det? Altså, en hest, så høyt dyr. Veldig tungt, veldig sterkt, 400 kilo kanskje, veldig lunefullt. Du kjenner til det? Nei. Kjempesmart å ha hest som framkomstmiddel midt i byen. Ja da! Det er så dumt, vet du. Ridende politi. Du ser aldri tyver som kaprer en hest før de skal gjøre en innbrudsraid, liksom. Svindler i sølke, eller gangster i full galopp. Terrorister som bare traver en hest inn i et kontorbygg før noe skummelt skal skje. Det finnes jo virkelig ikke noe dummere enn hest, men det er jo klart da, hesten er jo et praktisk og mye brukt framkomstmiddel for 100 år siden! Hei, fått noen som heter biler og motorsykler, jeg vet ikke om dere har hørt om det. Gå mye raskere, og så driter de ikke midt i gata. Du kan gi deg en motorsykkel med 70 hester. Ellers kan du kanskje gi deg en hest. Jeg tror dere bare gir deg en hest. Takk skal du faen meg ha, sier politiet til deg.
Vet du hva som kjennetegner en motorsykkel? En motorsykkel, det kan du sette fra deg. Og når du kommer tilbake, så har du ikke spist opp jakka til en eller annen fyr og velta fire bord på en uterestaurant. Nei da, motorsykkelen den står der. Blir ikke sur hvis du ga med deg en gulrot når du kommer tilbake. Altså, det er jo ikke sånn at vi har hest og kjerrepoliti, eller stort hjul foran og lite hjul bak sykkelpoliti, eller damplokomotiv. Politi! Unnskyld, skal bare spå på litt mer klør deg foran meg, så kommer jeg og tar deg. Hest er jo virkelig det dummeste, men det er jo klart at barna, de setter pris på hesten. Så lenge hesten ikke driter dem i trynet. Da setter barna pris på hesten, for da kan foreldrene gå bort og så kan de si «Hva sier hesten? Hva sier hesten?» «Ja, hva sier hesten da?» «Sier en fremsk eller pro eller klapp eller klapp?» Hesten klarer jo ikke å svare på det en gang. Motorsykkelen, vet du hva den sier? Sier ikke en jævla dritt, den. Den står i garasjen. Du trenger ikke å strigle den, gi den høy og gi den mat. Blir ikke sur hvis du ikke synger nattasang for den, da. Motorsykkelen, den holder i kjeften. Og så må du jo tro, det må jo være utrolig kjipt, da. Du har ikke, ok, jeg ble et bilpoliti. Jeg ble et motorsykkelpoliti. Faen, jeg klarte en sykkel heller, men... Hestpoliti! Det må være utrolig kjipt for dem, og så må de si til kollegaene sine bare «Jeg bare kjør i forveien, og jeg bare rir hjem til stasjonen her». 10 kilometer brosten går jo superfort. Stakkars. Nå, folkens, nå er vi svette og varme alle sammen. Kanskje noen svetter enn andre. Men nå har vi kommet til det punktet i forestillingen, hvor vi trenger en medley. Oh yes, alle show må ha en medley for å bare toppe hele greia. Og da tenkte jeg vi skulle ta en medley av min favorittartist. Er det noen, Erik, vet du hvilken favorittartist jeg er? Du vet ikke? Er det noen som vil gjette hvem jeg har som favorittartist? Frankie Sinatra. Hva sa du? Frankie Sinatra! Frankie Sinatra, ja! Sitter en fyr med sigar og Frankie Sinatra! Ja, nesten. Er det Håkon, du kjenner meg godt. Hva tror du vi skal klinte med nå? Jeg tror Michael Bublé. Ja, nesten, men det er ikke Michael Bublé. Jeg er ikke favorittartisten min. Er det ingen som klarer... Martin, du klarer å tippe det. Er det ingen som har peiling her? Jeg håper det godt. Jeg er fint med Semir. Du, ja. Terje Mål Andresen, min navn er her. Det kunne vært Beatles, det kunne vært Michael Bublé, det kunne vært Frank Sinatra. Men det er noe annet, jeg tenkte, skal gi dere noen forsøk, to forsøk til, kom igjen, kom med noen forsøk. Backstreet Boys! Ja, nesten nærmer seg noe der, litt samme tids. Robbie Williams! Ja, Robbie Williams var det, helt for... John Queen! Går det bare sånne homseforslaget? Backstreet Boys, Elton John Queen! Var det nesten Sisters, eller Kai Thomas, eller hva? Altså... Vi skal... Backstreet Boys er ikke nærmest. Vi skal tilbake til slutten av 90-tallet og egentlig fram til i dag. It's Britney, bitch. Yeah. Yeah.
Slutten, folkens. Før vi runder av her, så det noen personer og, hva skal man si, bedrifter. Jeg må få lov til å takke, for det første, Moss Avis, som satsa på hele denne syke greia her. Parkteatret, som slapp meg inn her. Denne fantastiske gjengen jeg hadde med på scenen, folkens. Men så har det seg sånn. Da jeg kom opp med denne syke ideen. Jeg husker ikke helt hvordan den kom, men jeg tenkte, ok, hvilken person er det jeg kan gå til som er flink nok til å kunne dra noe sånt der i gang? Og hvem er det som kan ha nok troa på at noe så sykt kan komme i gang? Og da satte jeg meg ned på Mors Café, og jeg var livredd. Jeg var livredd for hva kulturfolk i Moss kom til å tro. Jeg var livredd for alt som folk kom til å tro om dette prosjektet her. Men da var det en fyr som sa, Emil, jeg visste ikke at du kunne være redd. Det her tar vi Sølma og gjør. Sander Bjerntvedt, folkens! Uten Sander så hadde han aldri latt seg gjøre dette fantastiske eventyret vi har drivet på siden april. Med denne serien, og i siste episode, eller nest siste, det blir jo en episode av det her om. I nest siste episode på onsdag, så fikk jeg jo en utfordring fra Dagfinn Lyngbø om å avslutte alt det her med Frank Sinatras My Way. Så nå tenker jeg at vi avslutter serien, eventyret og dette showet med denne klassikeren.
now the end is near, and so I'll face the final curtain. My friend, I'll say it clear and state my case, of which I'm certain. I live a life that's full. I travel each and every highway and more, much more than this. I did it my way. Regrets, I have a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do and saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this. I did it my way. Yes, there were times I'm sure you knew when I bit off more than I could chew, but through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. I faced it all and I stood tall. I love, I laugh and cry, I get my share, my fill of losing. And now, as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way, oh no, not me, I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, Tusen takk. Ja.